Mitt navn er Karl-Erik Arnesen. Jeg er administrerende direktør I Hav Line-gruppen. Konseptet med denne slaktebåten at vi får fisken raskere ut I markedet. Båten tar den raskeste vei til Hirtshals, og vi vinner 1 til 2 dager på den transporten. I tillegg så fisken veldig raskt nedkjølt, så vi får mye lengre holdbarhet på fisken. Og når vi da får pakket den på en effektiv måte her på dette moderne laksepakkeriet, så vinner vi 5 til 7 dager holdbarhet, som betyr veldig mye på fersk fisk. Den høye graden av automatisering på pakkeriet gjør også at vi får fisken raskere I kasser, veiden, plassert på paller og ut I verden. Samarbeidet med BILA har fungert svært godt. Det en innovativ bedrift som har vært svært interessant å samarbeide med og følge, og nå føler vi at vi omtrent I mål.